Det er veldig underlig å være her i dag i dette solskinnet, fordi det blir en kontrast mellom været og katastrofen fra den gang. 26. november er en vanskelig dag, fordi da fortettes historien, og så blir den påtrengende. Den er jo der hele tiden, men da kommer den på en måte i kondensert form. Og det er også veldig spesielt å stå her i dag, for i dag er det altså 20 år siden dette monumentet ble avduket. Og vi fikk en ny komponent til den norske minnekulturen. Det var ingen offisiell påminnelse for 21 år siden om denne katastrofen. Vi har vår egen markering på Helsfyr, på Gravlunden, men det norske samfunnet ble på en måte aldri påminnet om at dette var en forbrytelse begått i Norge, med godt hjulpet av en god del nordmenn. Og jeg har ofte tenkt, hvordan må det ha vært for de drosjesjåførene som dro ut, var med på å dra ut familier med barn. Det minste spedbarnet var 4 måneder. Familien Krupp bodde på Lilleaker. Hvordan kan det ha vært for drosjesjåføren å sette dem av her, i det kaoset, i den forvirringen og den skrekken som var blant de over 530 menneskene som kavet rundt her den gangen. Og så kjøre tilbake og hente nye familier. Ja, det var noen som sto her og så, men de kunne ikke gjøre noe. For det var vakter med maskingevær og hunder. Min familie var også med Donau. Altså, Donau var jo ikke den eneste transporten som gikk. Men Donau har på en måte blitt selve symbolet på Auschwitz. Og på hva som ble de norske jødenes skjebne. Min onkel Ben var den første jøden som faktisk ble deportert og drept i Auschwitz. Han ble deportert med Monte Rosa. Det var 4 skip i alt. Det var Monte Rosa, det var Gotenland, Donau og Lappland. Men Donau var den største transporten. Men på samme dag, tidligere på morgenen, så seilte også Monte Rosa ut med 26 jødiske fanger. Og Donau blir minnet fordi den har på en måte blitt symbolet på katastrofen, selv om ikke den dekker det hele. Mine besteforeldre og 4 tanter og onkler var også med Donau, og jeg kan huske den første gangen jeg så Donaus skipsklokke på Hjemmefrontsmuseet, da brøt jeg faktisk helt sammen. Fordi det var en gjenstand som hadde vært fysisk med da de seilte ut her fra kaia. Og nå står den på OL-senteret. Det er veldig sterkt. Altså det som 26. de siste årene, flere år, har den 26. november faktisk blitt markert her nede. Selv om vi markerer deportasjonene på Gravlunden, så har det blitt en tradisjon, bortsett fra i år på grunn av koronaen. Så samles vi, og så leser vi alle navnene, alle de 700 og mer enn 70 navnene som ble deportert den gangen. 26. november er som sagt en dag hvor historien blir mer på. Og jeg tror jo at det er nok, altså det norske samfunnet har hørt om hva denne dagen er.
Men det er et stort arbeid å flytte noe fra kunnskap til erkjennelse. Og det krever et stort stykke arbeid, både fra dem som forsøker å formidle, og de som forsøker å begripe. Og i mellomtiden så skal man også beskytte seg, fordi man lever i et nasjonalt narrativ som sier noe om hvem vi er. Når ny informasjon presenteres og formidles, så gjør det noe med hvem vi er, og det er ikke alltid behagelig. Så man står egentlig i kampen mellom å beskytte seg mot ubehaget og erkjenne ny, innsiktsfull informasjon. Det er en stor jobb, og den må aldri opphøre, fordi gjør den det, så lukker veiene seg inn til erkjennelsen. Og vi lever nå i en tid med fake news, med historieforfalskning, og da er det ekstremt viktig at vi har noen bautar, noen, hadde jeg sagt, stener, hadde jeg sagt snublestener, noe som de facto er sant, som vi kan manøvrere i forhold til, og innstille våre moralske kompass i forhold til.